før. Nå er like før, ja. Sommerlige starter, unga kommer inn her, ja. Og låne bøker og registrere seg. Og... Ja. Ja, det er kjempekoselig. Hei! Hei! Nå er du kommet til Drammensbibliotekets barneavdeling, og vi, Granita, ja. Og jeg, som heter Britt, vil gjerne vise litt rundt her. Ja. Og da... For når dere kommer inn her, så er det veldig lurt å kanskje begynne med å gå til skranken. Ja. Så bli med bort til skranken. For da er det bare å spørre oss. For vi vil gjerne at du spør hvis det er noen du lurer på. Og da tipser vi om bøker, vi kan hjelpe deg med ting som du kanskje lurer på i forhold til sommerles. Og ja. Ja, det meste kan vi svare på. Ja. Og i dag så er det Hege som sitter her. Ja. Og hun kan også svare på veldig, veldig mye, så det er bare å komme hit altså. Ja. Og så tenkte jeg å vise litt til. Ja, vi må se på kapslene. Ja, ja, det gjør vi. Der er det veldig populært å sitte. Ja. Og det skjønner vi veldig godt. Ja. Ja. Det er liksom, ja. Det er liksom veldig koselig å sitte her. Ja. Men vi har lyst til å fortelle om noe veldig viktig da. Ja, for det Sommerles er jo en digital lesekampanje, så da registrerer du deg på sommerles.no med navn og kanskje lånekortet ditt, eller så må du kanskje få lånekort hos oss før, ja. før du gjør det. Og så er det noe med det å lese. Eller høre på bøker kan du også. Eller bli lest for. Ja. Så og, registrerer du det. På sommerles.no. Ja. Og det er da en, hva vi kaller en digital lesekampanje. Ja. Og det starter snart, det starter nemlig 1. juni. Og så varer det da helt til... 31. august. Ja. Ja, så hele sommeren. Og alt du leser og hører og blir lest for, og da er det fint å komme til biblioteket og låne de her bøkene. Og så, da, når du har registrert masse bøker, ja, så går du opp i level. Ja. Ja. Så det er level 10, 20 og 30. Da må du komme til biblioteket og hente premier. Ja. Og vi har jo så mye fine premier også. Åh, kjempefine premier. Vi har smykkesteiner, vi har pilspisser, haitenner. Ja, de er så kule. Ja, kjempekule. Og viskler, faktisk. Ja, ja, ja. Og armbånd. Ja. Det er mye fint. Ja. Og så, og de får du da, hvor er det du får disse premiene? På biblioteket. Ja, og ja. I skranken da. I skranken, ja. Selvfølgelig. Ja. Så det er bare å komme hit da. Ja. Og så er jo noe med det at vi må kanskje si at denne kampanjen er for de som går i 1. til 7. Ja, ja, det er viktig. Men nå er det også lov for de som er de eldste i barnehagen nå. Så de kan faktisk begynne med å delta på sommerles. Ja. Så det var noe mer vi skulle si da, tror jeg. Da er det magiske velkommen til oss.